Det vi har gjort frem til nå, det å se på verktøy, verktøykassen, og hvordan verktøykassen får forskjellige verktøyinnstillinger. Og så har vi sett på panelet, og så har vi sett på menyen. Og alle disse her, det er forskjellige måter å nå til samme resultat. Som vil si at det er en god del overlapping i Photoshop. For eksempel, hvis jeg skal gjøre en markering, så er det forskjellige måter å gjøre dette på. Jeg kan for eksempel gjøre en markering ved hjelp av menyen, og da kan jeg gå for eksempel til, skal vi se, fargeområdet, og så trykke her og trykke OK, så har jeg gjort en markering her. Ok? Så det jeg prøver å si er at det er mange måter å gjøre en og samme ting. Så for eksempel, jeg kan lære deg en måte i dette kurset her, og så kan, kan du møte en annen person som bare, ok, jeg visste ikke at du kunne gjøre det på den måten. Så blir han eller hun overrasket over din måte å gjøre ting på i Photoshop, og så kan du se denne personen sin måte å gjøre ting i Photoshop, og så kan du tenke, ok, ja, det var også en måte å gjøre det på. Ikke at det var en dårligere måte eller noe sånt, men det er mange forskjellige måter å gjøre akkurat samme ting på. Og det vi skal snakke om i denne videoen her, det er rett og slett verktøyinnstillinger som du finner ved hjelp av å høyreklikke. Ok. Så det vil si at nå er jeg på markeringsverktøyet, rektangulært markeringsverktøy. Og det vil si at verktøyinnstillingene, de finner du her oppe. De er tilpasset akkurat dette verktøyet. Men hva tror du skjer hvis jeg høyreklikker nå? Da får jeg tilgang til verktøyinnstillinger som er tilpasset det verktøyet som er aktivert. Så det vil si at jeg kan trykke fjern markering her, eller markere omvendt for eksempel. Jeg trykker markere omvendt. Da er dette markert, og dette ikke markert. Men jeg kunne også gått opp her, skal vi se til til markering, og så trykket omvendt her. Ser du hvordan ting på en måte, det er forskjellige steder å gjøre det samme? Jeg kan høyreklikke igjen og trykke fjern markering, for eksempel. Eller jeg kan trykke finjuster kant. Og finjuster kant, det finner vi faktisk oppi i verktøyinnstillingen også. Så igjen, så er det forskjellige måter å gjøre samme ting på. Så det er bare for å illustrere hvor mange måter det går an å gjøre samme ting på. Hvis jeg høyreklikker nå og trykker fjern markering, så er denne markeringen fjernet. Ok, la meg gjøre en ny markering. Denne gangen skal jeg bruke hurtigvalgverktøyet, og så skal jeg bare dra over og markere himmel. Og så trykker jeg på pensel. Og så høyreklikker jeg, og så bare, det jeg har lyst til å gjøre nå, er å trykke fjernmarkering. Så begynner du å tenke, ok, ja, det fungerte dårlig. Trykker du på den? Nei, det fungerte dårlig. Trykker du på den? Så begynner du å tenke, ok, kanskje det er fordi at jeg er på feil verktøy. Så hvis jeg trykker på den nå, så kan jeg trykke igjen fjernmarkering. Så det var bare for å illustrere at høyreklikk og de verktøyene som kommer frem, de kommer ut fra hvilket verktøy som er aktivert. Dette verktøyet her, det er litt det samme som det. Så hvis jeg hadde høyreklikket nå, så ser du fjernmarkering. Hadde jeg vært på dette verktøyet, høyreklikket, fjernmarkering igjen. Så det er en god del av disse her som går igjen ut fra hvilket verktøy du har aktivert. Men mer om alt dette senere. Det kommer til å bli masse repetering, og du kommer til å plukke opp kjempemange ting. Og da er det på tide å fortsette i neste video.